gjeng tøffinger fra 3. klasse ved Varden skole besøker insektslaboratoriet på Bergen museum. Håret til edderkopper og andre giftige småkryp er samlet under samme tak hos de naturiske store samlinger i 3 uker til ende. Det var gøy. Hvorfor det? For det skiter. Litt ekkelt i begynnelsen, men så ble det bedre. I det ene hjørnet står edderkoppekspert Petter Jordan med sin private kjæledyrsamling. Han synes barna er mye modigere enn de voksne for å nærme seg krypdyrene. De synes dette er kjempeartig, og det synes jo også vi. Det at de ikke var redde, det tror jeg nok mer har med det at de blir fortalt at det ikke er farlig. Mens voksne, de starter gjerne bort med døra og vil helst at jeg forteller dem at det ikke er farlig før de kommer frem. Det er 3. året på rad at museet viser frem småkrypene, og nytt i år er at barna kan lære hvordan man setter feller og fanger sine egne insekter. Sånne insekter så kan vi stikke nåler inn i dem, og så er de ute. Skal de tørke ut? Når du ser hvor interessert ungene er av insekter og edderkopper og sånn, da er det jo kjempefint at vi kan lære dem hvordan de kan fange, sånn at de kan få studert disse på litt nærmere hold. Hva er det de